Ja, da vurderer jeg å legge ut, eller ikke legge ut, men å selge en fantastisk ladbar hybrid, Mercedes CLA Shooting Brake. Dette er en 2021-modell som har nesten 7 mil rekkevidde på strøm, i tillegg til en sprek bensinmotor. Så i hverdagen så bruker han nesten ingenting drivstoff, han går stort sett på strøm. Og på langt tid kan du kombinere strøm og bensin. Denne bilen her er foliert i Satin Black av Avery Dennison sin folie. Ser utrolig lekker ut. Den er sånn litt halvmatt i finishen. Kler bilen ufattelig godt, spesielt med disse svarte felgene. Denne bilen her er utrolig godt utstyrt, og ja, det er veldig lang smørbrødliste, så jeg skal prøve å gå litt gjennom nå i hvert fall. Det første man kan merke seg, det er nå at han har et deilig panorama soltak som kan åpnes. Det er jo rammeløse vindu på denne bilen. Det gir jo han en veldig sportslig preg. Interiøret er jo griselekkert, skal vi kikke på etter hvert. Det er adaptive fjernlys som dimmer ned utifra hvor trafikken som møter det er. Fungerer veldig bra. Veldig gode lys for øvrig. Nå er, ja. Denne bilen ble jo foliert for 4 måneder siden kanskje. Den er helt strøken i folien. Og der er ganske lang garantitid på jobben og selve folien, om det skulle være noe som er gal med den. Ja, som sagt, denne bilen her har det meste av utstyr, og den har blant annet ryggekamera som ligger skjult inni her. Der er ryggekameraet. Elektrisk bakluke, som for øvrig også kan åpnes med bare å sparke poten under sånn. Det funker liksom her, ja. Denne bilen har jo et veldig stort bagasjerom. Veldig romslig. Det er jo den nye hybridvarianten til Mercedes, så da har ikke du denne ekle kassa baki. Det er et veldig godt utnyttet bagasjerom, med plass til det meste. Tredelt baksete, du kan legge ned det midterste der for å ha ski eller eventuelle andre ting. Eller du kan velge å legge ned et av sidesetet. I bagasjerommet under gulvet her, så har man en god del lagringsplass. Her kan du ha ladekabler eller litt annet diverse. Her er jo også da en sub. Så det er veldig bra styr å legge denne bilen. Her oppe har man knapp for elektrisk utfallbart hengefeste. Kommer du sånn, så bare flipper man det på plass med foten. Så trykker man igjen for å felle det inn. Veldig enkelt, veldig praktisk. Og denne bilen kan jo da trekke 1600 kilo på kroken. Som er ganske mye for en sånn type bil. Så her er det aller meste du kan ta med deg på tur. Baksetet, det er romslig. Her sitter jeg godt bak meg selv. Jeg er jo 1,87 høy. Og har det veldig komfortabelt i baksetet på denne bilen. Jeg kan gjerne sitte her på langtur. Her er jeg midtemlene med koppholdere. Og så er det et USB-C-uttak bak. I tillegg til varme blåsere som følger temperaturen som blir justert foran. Foran, her er jo usattelig fin plass å være da. Dette M-byggsystemet til Mercedes er jo utrolig bra. Bilen er jo online, så du kan jo fjernstyre, låse bilen, låse opp bilen, sette på varme, alt mulig går an gjennom appen da. Og den er veldig kjapp og god. Dette her er jo en AMG-variant, så du ser jo at det her er sånn røde kontrastsømmer og delskinnsinteriør, som er veldig komfortabelt og skikkelig bøttestoler, som du sitter veldig godt i. Denne bilen har jo også elektrisk sete med memory-funksjon. Tre ulike profiler kan du lagre der. Og det er også memory-funksjonen på passasjersetet, så begge seter foran har da
elektrisk justerbar med memory. Och så får vi ju vara med. Ja, som nämnt, den här har ju ett panorama soltak. Man måste starta bilen för att få upp det. Svärt soltak. Så uppenbara sig. Det systemet i denne bilen er jo utrolig godt. M-Bux sitt. Her kan man lage det sånn som man vil ha det selv. Man kan ha fart, og man kan få kontroll på forbruket sitt, og ja, alt mulig. Her kan man se, siden jeg er tilbakestilt til bilen, så har jeg kjørt 1279 kilometer. Og 1007 av dem har vært på ren strøm, så det betyr at bare 270 kilometer har vært på med bensin, mens over 1000 kilometer har vært på strøm. Og det beviser jo at dette her er en ladbar hybrid som faktisk fungerer som en ladbar hybrid. Det er en sterk elmotor som ikke starter i motbakka og sånne ting. Den går på strøm så lenge det er strøm. Veldig fin respons i skjermen. Dette her kan du switche mellom radiokanaler. Du kan ha Apple CarPlay gjennom kabel her fra USB-C. Og selvfølgelig Bluetooth og ja, det aller meste. Navigasjonen er veldig god. Du kan, hvis du er fullladet med strøm og så legger du inn hvor du skal, så porsjonerer han strømmen utifra der du skal kjøre langt, da, så ikke man bruker valgstrømmen tidlig på bilturen. Så det optimaliserer forbruket og gjør at man klarer å havne på svært gunstige tall også på langkjøring. Noe av det fineste med denne bilen, det er jo ambient belysninga. Det viser ikke så godt nå når det er lyst, men det kan jeg ta og vise dere nå med å klippe til kveld. Nå skal vi ta en titt på lyset på denne bilen om kveld og natt. Det er jo da virkelig tøff. Denne bilen den har jo veldig lekkere LED-lys, som er litt sånn aggressivt design. Ser veldig bra ut, ikke så bra ut på filmen nå. Så kan vi hoppe inn i bilen og se. Her er det sånn at når man setter seg inn i bilen, så kommer denne skjermen her opp. Og så kan du velge mellom profiler, og hvis da det er Fabian som kjører, trykker på Sandra. Så flytter setet seg etter denne innstilling, og ambient belysningen skal også skrues på. Nå ser jeg at det er der kommer den. Og hun liker å ha det rent og kvitt. Ser nå veldig bra ut. Kvitt LED-lys i lufthusene. Ja, det er tøft. Ja, det så nok litt av disse tøffe LED-lysene for. Som blinker, de dimmer jo ned automatisk. Men, hvis for eksempel jeg har lyst til å skifte LED-lysene til en litt sprekere farge, så kan jeg enten gå inn i menyen her nå, på komfort, og gjøre det. Her går det an å velge all slags farger. Men du kan jo nesten bare spørre computeren, altså bilen, så gjør hun det for det. For eksempel kan man si, Hi Mercedes. How can I help? Change ambient lighting to blue. Okay, I'm changing the color. Så blir det blått. Veldig tøft. Eller her så kan man velge å gjøre det her. Man kan også justere og velge veldig masse tøffe farger. Kan man ha flere farger, for eksempel Purple Sky, den er populær på denne bilen her da, med lilla lys i luft i snø og blå og lilla, ser veldig tøft ut. Nei, så interiøret denne bilen her i kvelden, megatøft. Ja, så dere så, det er noe for seg selv med lys i luft i snø og ja, egentlig utrolig kult hele interiøret. Og som også kan settes opp, som jeg viste deg, utifra profilene.
Så hvis at det, fruen liker å ha det enkelt og kvitt som det er med oss, så kan hun bare velge den profilen. Og da justerer alt seg, både sete og lys og radiokanal og alt etter hun. Og så kan jeg ha det i favorittkanalene mine, radiokanaler og lys og seteinnstilling etter meg. Bare med å trykke på min profil. Utrolig enkelt, utrolig bra. Så dette er rett og slett en flott, flott, flott bil som selges ufattelig gunstig. Nesten 200 000 under nybilpris, i tillegg til en påkostet folie til nesten 40 000 kroner.